Jan Tore Sanner er finansminister i Norge. Det vil si at han er sjefen for alle pengene som Norge har. Og en gang i året forteller han Norge hva han og denne gjengen her, altså regjeringen med statsminister Erna Solberg, vil at de skal bruke pengene på. Det er det som kalles statsbudsjettet. Pengene de har å bestemme over er stort sett det Norge tjener på energi, som for eksempel olje og vannkraft, pluss at alle voksne betaler noe av det de tjener på jobben sin inn til landets felles pengesekk. Dette kaller vi skatt. Disse pengene blir brukt på saker som skole, sykehus, miljø, eller til å bygge veier og til å gjøre det lettere å ta tog flere steder. I år er det kanskje ekstra vanskelig å finne nok penger til alt politikerne har lyst til å bruke penger på, fordi vi allerede har brukt mye ekstra penger på koronatiltak, altså penger til de som ikke har kunnet jobbe på grunn av korona, og fotballklubber og teater som ikke har kunnet ha publikum, osv. Det er en helt spesiell situasjon vi er samlet her for, egentlig, å lage budsjett for 2021. Regjeringen har blitt enige om hvordan de mener pengene kan brukes på best mulig måte, og det er det Jan Tore skal fortelle oss i dag. Men så må de bli enige med disse folkene, altså de som sitter på Stortinget, som er resten av de politiske partiene i Norge. De er enige i noe av det regjeringen mener om statsbudsjettet, men mye vil de gjøre på en helt annen måte. Når alle har stemt over de forskjellige forslagene, kommer de frem til en endelig plan for hvordan pengene i Norge skal brukes neste år. Selv om koronapandemien langt fra er over, ser regjeringen altså lysere på utsiktene for norsk økonomi. Det preger også neste års statsbudsjett. Ja, vi starter med å se på hva budsjettet betyr for deg og meg. Det blir skattekutt. De som tjener mest får de største kuttene. Barnetrygden øker med 3600 kroner i året for barn opp til 6 år. Så blir det dyrere å eie elbil, og diesel- og bensinbiler med høye utslipp blir dyrere å kjøpe. Regjeringen vil slå sammen frikortene i helsetjenestene. De som har høye helseutgifter vil tjene på dette, mens 1 million andre nordmenn får dyrere tjenester. Og regjeringen pumper 313 milliarder oljekroner inn i neste års budsjett. Det er 90 milliarder mindre enn i år, for regjeringen tror norsk økonomi vil gå bedre neste år. I dag la finansminister Jan Tore Sanner frem regjeringens forslag til statsbudsjett, og dette er områdene du vil merke det. Regjeringen vil fase inn en årsavgift for elbiler, men avgiften kommer til å være lavere enn det den er på bensin og diesel. Men hvis du er mer glad i å ta tog, så skal du vite at regjeringen vil bruke 32,1 milliarder kroner på jernbanen i 2021. Det vil bli dyrere med sprit og vin, for alkoholavgiften øker med minst 3,4%. Og hvis du snuser og røyker, blir det også dyrere, for snus øker med 3,7% i avgifter, mens sigaretter øker med 3,4%. Røykeloven gjelder ennå. Så skal du en tur på byen i 2021, så kan det bli litt dyrere enn det er i dag. Og fly vil også bli litt dyrere, for regjeringen foreslår at flypassasjeravgiften skal økes med 3,3% for flyvninger i Europa. For flyselskapene betyr det at de må betale en avgift på 79 kroner per passasjer. Men du skal vite at når du kommer hjem fra flyturen, så får du med deg kvota di på taxfree-en. For regjeringen legger ikke opp til noen endringer i taxfree-kvoten eller taxfree-systemet. Men litt gode tall som du tjener på. Personer med inntekt på 500 000 får i snitt 500 kroner i skattelette neste år, mens de som tjener over 1 million i snitt vil få skattelette på 3400 kroner. Og hvis du er student eller har en deltidsjobb, så vil regjeringen øke frikortgrensen fra 55 til 60 000, så du kan tjene noen flere skattefrie kroner. Og til slutt, 2020 har vært et veldig spesielt år. Så regjeringen har satt til side 25 milliarder kroner til koronatiltak, blant annet 3,8 milliarder til vaksineinnkjøp.